og lage det programmet her som leser den tekstfilen. Og da må vi lage en form. Og så må vi ha en knapp. Les tekstfil. Med regnskap. Sånn. Vi må gi den et navn. Kom les. Og vi må ha en event. Ok. Det spesielle her er at dette er en tekstfil og ikke en tabell i Access. Så da må vi huske hva vi leste fra tekstfil. Til eksamen har vi selvfølgelig med hjelpemidler, så jeg kan ikke nødvendigvis huske det, men vi kan finne det frem. Men jeg forsøker å huske det. Jeg vet at jeg må ha noe sett av... Jeg må ha en integer som er et filnummer, og det filnummer får jeg fra operativsystemet, fra Windows, ved å bruke kommandoen freefile. Så den filen den ligger på denne folderen vår. Men internt så bruker vi dette filnummeret til å referere til filen. Og så må jeg si open. Og så vidt jeg husker så skal vi ha nå location på filen, eller adressen til filen. Og hadde dette vært min gode versjon, så hadde filnavnet stått her. Men ikke det mulighet til å copy address as text. Ja, jeg tror jeg har det nå, har ikke det? Yes. Jeg tror copy as text. Regnskap. Dot text. As. Open for input, tror jeg det heter. Men som sagt, hvis det går 3 dager til neste gang jeg skal gjøre det her, så har jeg glemt det. As F-nummer. Så hva sier jeg her? Jo, jeg sier til operativsystemet åpne, eller til VBA, åpne den filen med den adressen her. Vi skal lese den. Vi skal ikke skrive, vi skal lese. Og internt skal vi referere til den med det nummeret F-nummer. Og så sier vi do while not end of file F-nummer. Det er litt annen syntaks her enn når vi leser fra en tabell. Vi har ikke noe sånn vid her, og så end of file er ikke en del av et datasett. Her er det bare en egen funksjon. Men dette her er ingenting å bruke mye energi på. Det er bare syntaks. Det er noen som en gang bestemte at det skulle være sånn. Det er ikke fundamentalt heller. Men vi må altså si at nå skal vi lese linje for linje fra den filen. Og så skal vi ha, jeg tror det heter input. Så må vi oppgi filnummeret. Og hva var det vi skulle lese? Jo, vi skulle lese et tall fra filen. Nå skal vi gjøre et eller annet med tallet. Loop. Nå sitter close, det. Jeg er ikke helt sikker på om vi er på rett vei nå, men synes jeg ikke bra. Lukker vi fil. Ok, her gjør ikke vi noe annet enn å lese det tallet. Går vi tilbake til eksamensgaven, så stod det at vi skulle summere i oppgave 1 alle negative tall. Så hvis vi ser på vår fil, så kan et tall enten være et sånt postnummer, et positivt tall, eller så kan det være en utgift. Og vår jobb var altså, ifølge den oppgaven her, lag et program som summerer opp alle utgiftsverdiene, alle de negative tallene i tekstfilen.
Hvordan gjør vi det? Noen forslag? Ja? Ja, nettopp. Så det her er ikke rocket science. Det var en god del som ikke fikk til denne oppgaven her. Det er veldig greit da, for det er veldig kjapp sensur. 5 sekunder, stryk, eller mindre enn det. Men dette må dere kunne. If tall mindre enn 0, den. Og så skal vi summere opp. Sum er lik sum pluss tall. Ikke bli forvirret over at syntaksen litt annerledes her, men husk på at vi holder på med en tekstfil. Så må vi dimme den summen. Dim sum, altså det er, var det summalverdi, så det er dobbelt. Og så vil det være litt hyggelig at vi setter den til 0 før vi starter denne proposisjonen her. Sum lik 0. Og så skal vi bare pøse ut i en tekstboks. Det er ikke så vanskelig. Her er selvfølgelig ingen feil. Saver den. Yes, skal vi kjøre denne her programmåten nå da? Minus 114.237. Stemmer det? Ja, der har vi jo 80.108. 90.000 der, 113.000 og noe småtteri våte her, jo det stemmer nok det. Så den fikk vi til, uten veldig mye. Skal du skrive den messageboksen, som heter call messagebox? Ja. Vi skal se på den. Det er veldig fint at dere spør, for det er som sagt, det er derfor jeg er her. I messagebox så kan du skrive ut hva du vil. Det jeg gjør her er setter sammen en setning som består av en tekst. Summen er og husk på vi bruker og for å konkatenere stringer for å sette sammen tekst bortover. Og summen. Så det her er det her kan du gjøre i stringer hva som helst vil ikke basic. Så jeg bygger opp en string her som består av en tekst. Den der, summen er og verdien av sum, som var 114.000 av galva. Stringbegrepet i Visual Basic er veldig avansert, mye bedre enn i noe annet programmeringsspråk jeg har vært borte i, og det å ha et effektivt stringbegrep, det er utrolig viktig. Det bruker jeg hele tiden. Enten du skal lage rapporter, eller meldinger, eller lage ting i databasen. Det er utrolig viktig å ha et godt stringbegrep. Men altså, hvis du ser på messagebox, så kan du ha en prompt her, som er da den teksten du skal ha, og så kan du ha masse annet som er ikke så viktig. Prompten er altså en string, og den bygger jeg opp her da. Jeg kunne selvfølgelig bare skrevet sum, men da vil du bare få ut et tall. Men litt mer lesbart det her da. Han setter sammen. Altså, det var en gang, kan du skrive det var. Kan gjøre sånn eksempel. Ikke så veldig lurt å sette sammen her, for det er egentlig unødvendig, men du kan sette sammen stringer, du kan bygge så langt bort du vil. Men det er selvfølgelig kun aktuelt der du har en variabel, sant? Si at vi har et punktum bak det her da, så kan jeg skrive og punktum sånn. Hvis vi kjører det her nå da med da fikk vi punktummet, sant? Summen er minus 114.237, punktummet. Ok, det var en gang. Så kanskje vil du ha en blank foran summen, setter jeg en blank der, så vil du ha, det vil komme litt tett oppi, synes jeg, og det var jo selvfølgelig ingenting med oppgaven å gjøre. Kjører vi en gang til, så får vi en blank der. Så
Så og-tegnet brukes for å sette sammen stringer, tekster. Tall, tekst, ting fra databasen, ting som du velger på, ledetekster du velger å putte inn selv. Så det er et utrolig kraftig begrep. Men igjen, dere lærer deg å bruke det selv. Men da har vi løst oppgave 1. Vi er på vei mot en stor karakter. Der er. Ja. Hvordan har du deklarert det tall? Det har vært et godt spørsmål. Hvis jeg skriver på option X. Altså et problem når jeg bruker denne versjonen her, så kan ikke jeg sette opp de settingene som jeg ønsker. For hvis jeg setter opp setting på denne VBA-en, så neste gang vi kommer hit, så er de borte. Og det blir nullstilt hver natt. Det er litt dumt når jeg ikke bruker min egen maskin. Dere bør sette på, så jeg pleier å si, i på tools, options, krysser at du har for require variable declaration. Og så tar jeg av autosyntaksjekk. Hvor fant du det? Altså, jeg fant det under tools, options. Hva betyr det? Det betyr at vi forlanger at variabler skal være deklarert. Og som du helt riktig påpeker, jeg har ikke deklarert tall. Da er det sånn fra gammelt av, i Fortran og Visual Basic, så hvis du ikke deklarerte variabler, så blir de deklarert automatisk. Men det er farlig, for det kan hende du får deklarert det som noe annet enn det du vil. Så det kan hende du får deklarert det som en integer, mens du egentlig ville hatt det som en string. Så derfor så må vi sette på den. Hvilke konsekvenser får det hvis det blir feil deklarert? Det kan hende at det kan hende at i ett tilfelle så virker det, og i et annet tilfelle virker ikke det. Så poenget er at hvis du ber maskinen deklarere variabler automatisk, si at jeg har skrevet en variabel feil da. Ta et veldig godt tilfelle. Si at jeg skriver S-en her. Da vil han sagt, åja, her har Kai lagt en ny variabel, den må jeg deklarere for han. Men jeg vil ikke ha S-en, sant? Det er en feilskriving for sum. Så det er livsfarlig. Men når dere setter på den, så vil den automatisk legge inn option explicit, og hvis vi nå debugger, så var ikke det så feilfritt som jeg sa det var i sted. Da får vi variable not defined. Så det er veldig viktig å ha på den der, for det er, altså, du kan si det er praktisk å slippe å deklarere variabler, men sånn automatikk er farlig. Plutselig så roter du, sånn du skriver feil navn på en variabel. Da vil du gjøre beskjed at det er feil navn. Du vil ikke ha deklarert denne der SM-variabel. For da går jo programmet ditt i DAS. Men mitt problem er at jeg kan ikke sette den her. Når du tar vekk denne der autosyntaksjekk, hvis den står på, og jeg lager og sier jeg skal lage en if-setning her, sant? If, og så sier jeg til dere, nei, det er det der jeg fikser vi senere, så får jeg en feilmelding. Og det er noe dritt. Så derfor tar jeg vekk den. Og så når jeg skriver et eller annet if her, så blir han rød, men du får slippe den feilmeldingen. Så du kan fortsette liksom? Ja, nettopp, for ofte så kan du tenke deg at vi må ha en if-setning her nede, men jeg skal først ordne noe her oppe, sant? Så du legger på en if der for å huske at du skal ha med den og et eller annet sånt. Så du vil ikke ha på den der normalt. Men når dere setter det her på den versjonen, hvis dere har det på en egen PC, så vil det selvfølgelig være for evig alltid. Men det er det torsket der på høyskole at disse settingene ikke blir bevart. Slik at om jeg setter det her nå, så kommer vi hit neste gang, så er det akkurat like ille, tror jeg. Men da har vi løst oppgave 1. Og da skal vi se på oppgave 1, oppgave 2 her. Lag et program som summerer opp utgiftsverdiene for hver utgiftspost. Ok. Summen av det som er under 1000, summen av det som er under 2000, summen av det som er 3000, det er greit. Og lager det her en aksess-tabell, der første felt er nummer på utgiftspost, andre felt summen av utgiftsverdiene. Ja. Vi skal lage en aksess-tabell. Det har ikke vi gjort før. Men det blir nytt. Da går vi tilbake til denne her. Den har vi vel der.
og så lager vi en tabell. Create table design. Og det første feil, det skal være utgiftspost. Og det var åpenbart et tall. Så vi la det være heltall. Utgiftspost. Og så var det sum under den. Og det er også et number, men det er da sin decimal, altså vi sier dobbelt. Vel, da har vi laget den tabellen. Ja, og vi kaller den post. Da må vi gå... Det kan jeg gjøre. Jeg tar kopier. Slik at vi slipper å besudle den første oppgaven vår. Ok, vi går i les tekstfil med regnskap og lag tabellen poster. Nå skal vi gjøre noe mer da. Det er ikke samarbeidsvillig nå. Ok, nå er det litt mer komplisert. Vi skal ikke skrive ut noen sum, så det er greit. Ok, hva leser jeg fra fil? Hvis jeg leser et positivt tall, ja, hvis tall er større enn 0, den post er lik tall. Og L ser jeg her. Ok. Jeg leser et tall fra filen. Det kan være en utgiftspost, nummer 1000, eller kan være et negativt beløp. Hvis det er større enn 0, da er det en utgiftspost, sant? Da husker jeg det her i post, så jeg må definere post her oppe. Dim post as long, et eller annet sånt. Hvis ikke, så summerer jeg opp. Greit. Men så er problemet, nå skal jeg lage det her. Helst ville jeg at hvis jeg skulle valgt hva det her skulle vært gjort, så ville jeg ha tallet først minus 23 minus 34 og så 1000. For når jeg kommer til den, så har jeg summert de her, og så sier jeg lage i filen post nummer 1000 utgift minus 57 eller et eller annet sånt. Men så enkel ikke vår verden. Og verden er mer komplisert. Først kommer postnummeret i filen. Og så kommer beløpene. Nå vet jeg at jeg er ferdig med beløpene. Her. Da har jeg lest en ny post. Ser dere det? Her husker jeg den inn i post. Så leser jeg masse beløp nedover til jeg får et nytt positivt tall, og da vet jeg, oi, nå er jeg ferdig å summere. Nå må jeg lage det her. Så vi ligger litt på etterskudd på en måte. Nå vet vi at vi har kommet til en ny post. Det er når tallet er større enn 0. Men det vi må se på her, her lagrer foregående. Og det gjør vi sånn, string SQL, og da skal vi lære noe nytt, insert into
Hosta het fiddel. Og hva skal vi sette inn? Vi skal sette inn... Nå har jeg glemt hva jeg kalte deg. Hvor kort tid går det? Utgiftspost og synd. Så nå sitter det values. Og her skal vi først ta utgiftsposten. Og det er åpenbart den setter post. Og så må vi gjerne komme mellom. Og synd. Så må vi ha slutten på parentesen. Det her er litt krykket der, men vi må bygge opp i denne der SQL-setningen. Og før har vi hatt sånn select. Men nå har vi insert into. Og hva gjør den her? Jo, den lager en ny linje i tabellen poster, der utgiftspost er første verdi, og sum er andre verdi. Men problemet, hva med første gang? Da har vi jo ingen sum å lage. Så hvis jeg setter post lik 0 her, så setter jeg if post større. Jeg skal forklare det her nøye etterpå. Den. Jeg trenger egentlig ikke den lenger. Ok, hva gjør jeg her? Jeg leser et tall. La oss si jeg leser tallet 1000. Det betyr at nå starter jeg på en ny utgiftspost. Ellers er det første. Så enten er jeg her, hvis jeg leser 2000, da må jeg lage den og de verdiene her. Men hvis det er første gang, skal jeg ikke lage noe. Hvordan håndterer jeg førstegangstilfellet? Jo, jeg sier at hvis post er større enn 0, post er 0 der, så hvis jeg leser tallet 1000, så slår jeg ikke den til. Da husker jeg bare at post er lik 1000. Her kan jeg også sette, egentlig skal sette sum lik 0. Nå rydder jeg litt opp i programmet mitt. På den skal jeg settes til sum der og 0 der også, sant? For nå har vi en ny post. Nei, de har den der. Yes! Så har jeg glemt en liten setning, den som virkelig gjør jobben. Dette er en veldig kjapp setning, veldig greit å bruke. Da utfører vi den setningen over. Ok, vi skal begynne fra begynnelsen igjen. Vår fil ser sånn ut. 1000 minus 34 minus 23 minus 340 minus 120 minus 600 post 3000. Ok. Vi leser 1000. Er 1000 større enn 0? Ja. Da vet vi altså, nå har vi en ny utgiftspost. Er post større enn 0? Nei, post er lik 0. Den satte 0 der. Dette er altså første gang. Da gjør vi ikke det her. Så sier vi at post er lik 1000. Det betyr at vi nå skal operere nedover her med post 1000. Det høres fornuftig ut. Og så sier vi at sum er lik 0. Så går vi opp hit, opp igjen her, leser et nytt tall, og det tallet her er minus 34. Er tall større enn 0? Nei. Da tar vi sum, som var 0, pluss minus 34. Det blir minus 34, legger inn i sum. Gå opp igjen, leser nok et tall, minus 23. Er det større enn 0? Nei. Sum er lik minus 34, minus 23. Det får jeg til å bli minus 57. Så går vi opp hit og leser nok et tall. Nå leser vi 2000. Er det større enn 0? Ja. Er post større enn 0? Ja. For post, det var 1000. Altså så lager vi den vi hadde i sted, den 1000-posten. Vi lager altså en string som sier sett inn i tabellposter utgiftspost og sum,
verdiene er lik, og så må vi bygge opp denne stringen her, putte inn post, 1000, og summen som er minus 57, putter vi inn det her. Og her tar jeg og utfører den setningen her mot databasen. Så det er den aktive setningen. Her bare setter vi en tekst inn i den. Her utfører vi den. Så nå vil det bli laget til databasen tallet 1000, summen minus 57. Ja? Har du ikke behov for å vite neste ledige plass i tabellen? Nei. Det ordner, den setter inn linje for linje for linje. Det her ordner SQL bak kulissene. Så jeg oppretter en ny linje til deg og legger den inn. Ja. Hva? Når den har gått helt gjennom fila, ja, kommer siste posten ikke til å være et positivt tall. Riktig. Veldig godt poeng. Du ligger litt foran meg. Men det her er denne taktikken jeg har brukt her, er noe vi bruker hele tiden når du skal gjennom fila. Fordi at du på en måte, du vet ikke hva som kommer. Men som du helt riktig har påpekt, det er en feil her. Og det er feil ikke sikkert du oppdager med testing, så den er litt sånn nifs. Problemet er, hva ligger i bunnen av filen? Si at dette er bunnen av filen da. Minus 600. Så vi leser det siste tallet. Minus 600, er det større enn 0? Nei, vi summerer opp. Og går opp hit, og kommer til slutten av filen og går ut. Og få ikke lage siste linjen. Ser dere det? Som han helt riktig har påpekt. Det her virker veldig bra, bortsett fra vi får ikke lage siste linjen. For det er ingenting som trigger siste linjen. For det som trigget en lagring, det var at vi leste et nytt budsjettnummer, men på slutten kommer ikke noe budsjettnummer. Da er det to taktikker for å takle det her. Det ene er at du på slutten her må sjekke og lage den siste. Egentlig så vet vi at vi har en siste her. Alternativt så må du sette inn en sperre i slutten av filen. Si du setter inn en dummy i slutten av filen. Sant? Men det å sette inn noe bakast i en tekstfil, det er litt sånn krøkkete. Så vi må ta det siste tilfellet også. Jeg tror også det er feil til her. Men det er egentlig bare å lage siste. Så dette her, altså, det her er en sånn taktikk for å lese filer der du på en måte, hadde det som sagt, hadde summene kom først og så denne her, så hadde det vært greit, men ofte kommer det på en sånn måte her litt baklengs. Og derfor er det den, når vi leser den, som trigger lagring av den. Men hva skal trigge lagring av den siste? Ingenting. Altså må vi ha en egen lagring av den siste. Og det, vi kan ta med den der også. Hvorfor det? Jo, hvis filen var tom, så finnes det jo ingenting her. Så det kan være litt greit å ha med den, bare for å takle denne tomme filproblematikken. Da kan vi debugge det her. Den har ikke deklarert. Det er bare en vanlig stringvariabel da. Tekstvariabel. Ja. Vi kan kjøre den her stille og rolig og se hva som skjer da. Ok. F-nummer er lik 0. Den deklareres som integer. FreeFile returnerer verdien 1. Altså et ledig filnummer. Vi trenger ikke bry oss så mye om det her, men det her er noe som henger igjen fra gamle dager. Men ideen er at nå kan vi referere til filen med dette nummeret F-nummer, i stedet for med denne svære greien. Ok, nå sier han at han skal åpne den filen for input, og hvis den filen ikke finnes, får vi feilmelding. Hvis den finnes, så går alt bra. Alt gikk bra.
gå gjennom hele filen, leser det første tallet. Hva er det? 1000. Er 1000 større enn 0? Det er jeg enig i. Hva er post? Post lik 0. Så vi lager ingenting. Og det er helt riktig, vi hadde jo ingenting å lage heller. Nå er post lik 1000, summe lik 0. Vi går opp her, vi leser et tall, minus 27, summerer opp det. Så nå er sum minus 27. Leser et nok tall, det var minus pluss 30. Nå er det 1,8 du tenker på, eller hva var det? Ja. Og så var jeg ute på denne 30-tallet. Har jeg gjort en liten feil når jeg... Ah. 27,30. Han oppfatter det som to tall. Men jeg mener denne maskinen skal være satt opp med... Jeg synes det var rart at den ikke er satt opp med... Vi skal håpe det går bra med decimalpunktet da. Da kjører vi på... Ja, vi nesten åpner på nytt igjen da. Tusen... Minus 27,3. Da gikk det. Altså her ser du sånn programmeringsplunder. Altså denne maskinen her er satt opp med decimal komma. Sånn? Han står jo der, minus 27,3. Men hvis du skriver minus 27,3 i filen, så tror han at det er to tall. Derfor måtte jeg skrive minus 27,3. Så den innlesingsrutinen her av tall, den er amerikansk og forventer amerikansk decimalpunktum. Mens den oppsettet for den BBA-en her er decimal komma. Hva sa du? Den har sikkert gått i... det kan jeg ta etterpå. Når jeg bruker Access, eller hva som helst, jeg setter alltid min maskin, Office og hele skiten opp med decimalpunkter. På Norge bruker vi jo både decimalkomma og decimalpunkter. På skolen lærte vi at det heter komma på decimal. Men hva er problemet med komma? Jo, komma er også et skilletegn. Sånn, det tallet her, var, det første tallet var minus 27,3, og da trodde han at det var to tall, minus 27, og så et tall med 0,30 var det vel. Så han trodde at det var to tall, minus 27 og 30. For komma er et skilletegn. Så når du har amerikansk oppsett på maskinen med decimal punktum, da er det greit. Da er det punktum for decimal og komma for skilletegn. Når vi kommer til Norge og sier nei, vi setter opp min Office-pakke med komma i stedet for punktum for decimal, så får du problemer at det virker nesten overalt, men åpenbart ikke her. For selv om denne maskinen var satt opp med komma som decimalkomma, så oppfatter den komma som et skilletegn. Så hvis du var trøbbel når du programmerer, så bruk decimalkomma. Vi skal få problemet enda lenger nede med det da, så er det noe herk. Så jeg setter alltid opp min med punktum, og så unngår jeg det problemet. Ok. Nå fikk vi 27,3, var det vi skulle ha. Vi summerer, og summen er nå lik minus 27,3. Så går vi opp, leser et nytt tall. Minus 150.
Var det neste tallet vårt? Det var kanskje det. Ja. Bare sjekke at han gjør det vi skal. Er det større enn 0? Nei, så vi summerer. Da får vi minus 177,3, så la inn i filen. Ok, så leser vi minus 56, summeres inn dit. Så leser vi 2000, en ny post. Er tall større enn 0? Yes. Er post større enn 0? Ja. Så lager vi denne her. Hvordan ser den ut? Insert into poster, utgiftspost og sum values 1000 minus 233,3. Men ser dere samme problemet her også? Det første kommer her. Det er et skilletegn, men det der tror vi et decimalkomma. Det her kommer til å gå i dass. Så det er litt sånn herk når vi bor i et land som da ingen tenkte på det her i gamle dager at når databehandling kom. Men vi skriver stringsum. Da går det oss bedre. Ser dere det? Hva står det der nå? Minus 233 punkt om 3. Det var det vi ville ha. Så når du sier stringsum, så konverterer han fra norsk decimalkomma 233,3 til 233 punkt om 3. Dette er noe jeg bare kommer å huske. Glemmer dere på eksamen, så betyr det selvfølgelig ingenting. Jeg kjører ikke det her sånn som vi skulle basic kjøre. Men som sagt, forsøk å unngå decimal komma, for det komma betyr to ting. Og det hjelper liksom ikke å fortelle Office-pakken at når jeg vil ha decimal komma, ja, jeg sier Office-pakken, nå har han decimal komma, men komma er jo også skilletegn mellom tall. Så du får ikke vekk denne komma-skilletegn mellom tall. Sånn, egentlig burde du sagt, hvis du valgte decimal komma, så burde du sagt at du vil nå bruke semikolon som skilletegn mellom tall. Så det komma har da i Norge, hvis du velger decimal komma, to betydninger. I en sammenheng så er det komma, decimal komma, andre er skilletegn mellom tall. Så husk bare, får dere problem med å lage det her, så setter dere string rundt dobbeltverdier. Her